Hei, mitt navn er Thomas Bernhard Isensen, og jeg jobber som filosofisk praktiker på Dialog. Og jeg har hatt æren av å delta på en helg på Rosenlund med personer som lever med ALS, hvor vi har utforsket eksistensielle tema og eksistensielle mestringserfaringer. Så i den forbindelse så er jeg blitt bedt om å si noen ord om mestringsstrategier som kan være relevante for pårørende. Og som filosofisk praktiker så vil jeg jo gjerne begynne med å undre over hvorvidt det finnes noe som er felles, som vi alle kan kjenne oss igjen i, og som kan være med på å gi mening, motivasjon og mestring i hverdagen som pårørende. Og for noen år siden så utarbeidet ledergruppen i omsorg en samlende definisjon på hva omsorg er. På tvers av barnehager, barnevern, samtalesenter, sykehjem. Og den definisjonen sier også noe om hva god omsorg forutsetter, som kanskje kan være nyttig når man står i en omsorgsrolle som det å være pårørende kan være. Og definisjonen er som følger. Omsorg er å våge å være nær, bry seg og hjelpe den andre til å bære sitt liv. Å akseptere og prioritere den andres behov og følelser. Og å selv motta omsorg gjør meg i stand til å gjenkjenne andres behov og gjøre noe med det. Som mennesker så søker vi alle der vi er å ha omsorg for vår verden, oss selv, våre nære og andre. Og det som er viktig for oss. Men vi er sårbare, og livet er sårbart. Og det er når vi sliter med å bære våre liv, at vi blir klar over behovet for at andre har omsorg for oss. Og det gjelder også kanskje i særlig grad når vi selv er pårørende og omsorgspersoner. Og hvis vi skal brette ut denne definisjonen litt, så dreier det seg kanskje om at vi har behov for en omsorg som har mot til å være nær, på tross av den motstanden man kan føle, som tør å bry seg, selv om det koster, som aksepterer og prioriterer våre behov og følelser, selv om det kan oppleves i konflikt med personlige føringer, og omsorg som kan bygge på egen erfaring av oss selv, både trenge og motta omsorg, slik at vi evner å gjenkjenne andres behov, og dermed kan møte dem i en selvbevisst og selvrefleksiv handling. Vi forenes alle i at vi på hvert vårt vis konfronteres med livets grunnleggende eksistensielle utfordringer, og hendelser som kan true vår evne til å bære eget liv. Og det å være pårørende tydeliggjør disse utfordringene på et særlig krevende vis. Det ene er friheten. Det kan vi være vant til å tenke på som noe udelt positivt. Men vi er grunnleggende frie ved at vi kan velge, skape virkelighet, og selv om mange dilemmaer vi da står i kan virke uløselige, så er det å ikke velge også et valg. Og denne friheten kan det være fristende å flykte fra og ikke forholde seg til. Men vi unnslipper jo ikke vårt egenansvar. Men da kan vi ha behov for en omsorg som bevisstgjør oss det ansvaret som friheten gir oss,
så vi kan leve den ut på en god måte. Den andre utfordringen at vi dypest sett kanskje ensomme og isolerte. Ingen andre kan leve vårt liv for oss. Eller ha full innsikt i hvordan det å være meg som pårørende til en dødssyk. Og i en sånn situasjon så kan vi ha behov for en omsorg i form av tilknytning og fellesskap med andre som kan romme og støtte en i denne ensomheten. Den tredje utfordringen opplevelsen av at livet kan fremstå som meningsløst. Og da kan vi ha behov for omsorg som bistår opplevelser av mening. Vi blir syke, og vi og våre kjære skal dø. Og vi kan ha behov for omsorg som åpner for livskvalitet på tross av det uunngåelige og i møte med det uunngåelige. Og som sagt, den pårørendes eksistensielle utfordringer særlig utfordrende. Kanskje i mange sammenhenger fordi man så opptatt av den som syk at man også glemmer seg selv. Så hva trenger du? Hva viktig for deg? Hva trenger du å styrke deg på og gjennom for at din omsorg for deg selv, dine nære og din verden kan bevege utfordringer mot mestring, så du kan evne å bære ditt eget liv som pårørende? Hva dine mestringsstrategier? Hva gjør du for å søke mening for deg selv? Opplevelser av det som verdifullt? Hva gjør du for å ta ansvar for din frihet? Slik at ikke ansvaret blir knugende. Hva gjør du for å øke din livskvalitet? Og det som oppleves, så det kan oppleves godt for deg å være? Og hva gjør du for å søke tilknytning og gode fellesskap med andre, både rundt det som utfordrende og det som godt? En mestringsstrategi jo ikke bare noe som gjelder akkurat her og nå i den enkelte situasjonen, men en strategi som strekker seg over tid. Og jeg vil jo utfordre dere til å se på hvordan dere kan jobbe med å søke mening, balansere ansvar og frihet, øke livskvalitet og søke tilknytning og fellesskap planmessig og over noe tid. Kan du lage en konkret plan med små konkrete skritt mot hva som viktig for deg? Gjennomføre denne planen? Evaluere hvordan den gjennomføringen gikk? Og så korrigere planen, sånn at du over tid kan jobbe deg mot det som godt for deg, så du kan evne å bære ditt eget liv sammen med andres. Og ikke glemmer hvor godt det kan være å være til. Hvor underfullt det kan være å være deg, her, med dine nære, og hvor mye mening vi kan åpne oss for, til tross for alt.